I eksempel 2 så har vi et sånn sirkelformet problem som vi ser her. Den øvre delen her av enhetssirkelen skal ha 3000 volt, og den nedre delen skal ha minus 3000 volt. Og vi skal da finne potensialet innenfor enhetssirkelen i det området her. Og det er ikke så lett å finne ut, for det er litt mer komplisert problem enn det vi har sett på til nå. Og igjen anvender vi oss da av konform avbildning. For vi husker nemlig at denne her Möbius-transformen, 1 pluss z delt på 1 minus z, den avbilder det indre av enhetssirkelen på dette området her, høyre halvplan. Der den delen her, den blir da avbildet på den linja som jeg har markert med rødt her, og den nedre delen her, den kommer til å bli avbildet på den rette linja nedover her, sånn. Og det her er et problem som er mye enklere for oss å løse. Vi husker det at vi hadde en sånn sektorproblem, eller en sånn vinkelsektorproblem. Jeg kan ta og rekapitulere litt for dere. Vi husker det at hvis vi nå hadde et problem som så sånn her ut, vi så jo på det da i Z-planet, der vi hadde phi 2 her langs den strålen der, og phi 1 langs den strålen der, og så hadde vi en vinkel der som var lik alfa mellom disse to strålene, ja, da husker vi at det komplekse potensialet, det kom da til å se sånn her ut. Det viste vi i eksempel 3 tidligere en gang. Og der de koeffisientene a og b, de er bestemt ved hjelp av phi 2 minus phi 1 delt på alfa blir denne a-en, og b-en den blir da summen av de her to. I det tilfellet som vi ser på nå nettopp, så er jo da phi 2, den er jo, den vil jo da være 3000, og den phi 1 vil jo være minus 3000, og den alfaen her, den er da lik pi, altså 180 grader. Og i det tilfellet der, ja, da får vi jo at phi 1 pluss phi 2, den kommer jo til å bli 0, så den b-en her blir altså 0. Og a-en, den kommer da til å være 3000 minus minus 3000, så blir 6000 delt på pi. Så vi står igjen med det her komplekse potensialet. Hvis vi nå tar og erstatter den z-en her med dobbelt v, fordi at i det avbildningsplanet her borte, så er det jo dobbelt v vi ser på, ikke z. Det er fordi at vi ser på det her som en slags sånn hjelpeplan som skal hjelpe oss i å finne løsninger i det området her. Så la meg nå bare skrive opp det potensialet som jeg skrev opp her nede, bare med den lille forskjellen at jeg skriver z i stedet, dobbelt v i stedet for z her. Og da får jeg det her. Da får jeg at det komplekse potensialet her borte, som vi normalt sett kaller for F stjerne av W, blir da 6000 delt på pi gange argumentverdien til W minus i gange ln til absoluttverdien av W. Så nå går vi bare frem på standard måte her. Vi vet at den selve løsningen i dette hjelpeområdet, W-planet, vil da være realdelen til det komplekse potensialet, nemlig den her, som vi da kaller for phi stjerne av u, v. Den vil da være den realdelen som vi har her, 6000 delt på pi ganger argumentverdien til z. Og vi fortsetter på standardvis. Vi husker det at det komplekse potensialet som vi skal finne i det opprinnelige problemet her, det er jo det vi er interessert i å løse, det, ja, det kaller vi for som vanlig stor f av z er lik, og da putter vi bare inn i stedet for w i dette komplekse potensialet vi har her til høyre, så skriver jeg inn hva w er lik, nemlig f av z. Og det komplekse potensialet blir sånn her, mens det, selve løsningen phi av xy, den vil jo da være skrevet på denne formen her som vi har sett tidligere utifra teorien, som da vil være argument i stedet for å skrive w her i uttrykket, så putter jeg da inn f av z. Og da får jeg det som står her. 6000 delt på pi ganger argumentet til
istedet for W, så skriver jeg 1 pluss Z delt på 1 minus Z. Og hvis jeg ønsker det, så kan jeg selvfølgelig uttrykke denne, det potensialet her, phi av x, y, som funksjon av både x og y, fordi at Z, den kan jo skrives som x pluss i, y. Og vi vet jo det at argumentverdien til det her, den kan også skrives som en arcus tangens uttrykk, uttrykt i x og y. Men det gjør vi da ikke her, fordi at vi ønsker et så enkelt uttrykk som mulig. La oss nå bare gå tilbake og se på en spesiell sak her. Vi husker at vi var ofte interessert i å finne disse ekvipotensialflatene, eller linjene. Og vi vet jo ekvipotensiallinjen i det området her borte, altså i W-planet. Hvis jeg bare viser dere her nå, jeg har tegnet en figur som viser en ekvipotensiallinje. Alle linjen, ekvipotensiallinjen her borte, vil være rette stråler som går ut fra origo. Og her har vi da tegnet en sånn ekvipotensiallinje, og da er spørsmålet, den linja her, hvordan vil den være avbildet, eller være tilsvarende her borte? Jo, det vi vet, det er jo at denne Möbius-transformen som vi hadde skrevet opp her, den vil jo avbilde rette linje på enten sirkler eller rette linje. Og den linja her, den må enten avbildes her borte, eller svare til en linje her borte, eller en sirkel her borte. Og vi vet det at hele det området her avbildes i det høyre halvplanet her borte, og dermed så vet vi det at den rette linja der, den må avbildes på en sirkel, en halvsirkel på den måten her. Men vi kan også i visse tilfeller få at den avbildes på en rett linje. For eksempel i det tilfellet, hvis vi ser på den strålen som går rett ut her, den vil da avbildes på den rette linja her borte. Tilsvarende så har vi disse kraftfeltene som gikk 90 grader på ekvipotensialflatene. Altså ekvipotensialflatene svarer jo til at potensialet er konstant, og disse kraftlinjene som går 90 grader på vil da være sirkler, husker vi, for dette problemet her. Det er den eneste måten vi klarer å få dem til å gå 90 grader på sånne stråler. Og sirkler avbildes på sirkler eller linje her borte. Så her kommer vi da til å få avbildet linje. Det svarer til sirkler her borte. Eller i det finnes også et tilfelle der det faktisk blir en rett linje som går sånn som det her. Så det her er da de tilsvarende kraftlinjen i det problemet som vi skulle løse. Så vi har nå funnet løsninger i det problemet her. Vi har også vært i stand til å finne ekvipotensiallinjene og kraftlinjene.